President. Jeg vil også si takk til interpellanten for å ha tatt opp en viktig og høyst relevant diskusjon. Høyre har også, jeg har lyst til å begynne med noen presiseringer. Høyre har også vært blant de som har etterlyst en definisjon av begrepet sosial dumping. Og det skyldes ikke at, som forrige taler sa, at det er et moteord. Jeg synes det er en karakteristikk som jeg ikke kan stille meg bak. Men det skyldes mer at når sosial dumping brukes om alt som er utenfor tariff, så blir det vanskelig å vite hvor man skal sette inn støtet, og det blir vanskelig å vite hva slags fenomen man egentlig snakker om. Jeg mener, president, at det har vært mange tilfeller, særlig de siste par årene, ikke minst fordi pressen har engasjert seg i saken, på arbeidsområder og på tilfeller hvor det er åpenbart sosial dumping. Altså hvor det ikke er noen i Norge som vil si at det er akseptabelt, hvor det er nærmest mafiatilstander, grov utnyttelse av arbeidskraft som ikke bare da får mindre betalt enn tariff, men som kanskje knapt får betalt i det hele tatt, hvor det er utpressing, dønn useriøse bransjer. Derfor er det også viktig å si at det som er ulovlig og det som er uakseptabelt, det er ulovlig og uakseptabelt. Samtidig så er det veldig viktig, tror jeg, hvis man skal ha en målrettet diskusjon om sosial dumping, om hvordan man skal hindre det i arbeidslivet, og ikke nærmest røre alle ting sammen til en stor smørje. Jeg tror det er viktig å sortere tankene litt for å vise hvor man skal sette inn støtet. Jeg er veldig glad for at flere kommuner i Norge, etter at det har kommet avsløringer om at for eksempel Adecco har brutt arbeidsmiljøloven, og hatt ordninger for de ansatte som ikke er akseptable, ikke innenfor avtaleverket de hadde med kommunen, og ikke innenfor norsk lov, at de har sagt opp de kontraktene. Det er jeg veldig glad for. Jeg konstaterer da at i kommuner hvor det er kommunaldrift, så har man ikke muligheten til å si opp kontrakten på den måten. Det er bare et objektivt faktum, sånn er det. Men det er veldig viktig å sende et veldig klart signal om, og gjøre også i praksis, og slå hardt ned på det som er ulovlig. Samtidig så vil jeg advare veldig mot å sammenligne for eksempel situasjonen som har kommet fram i Moss, på sykehjemmene der, hvor det har vært utstrakt bruk av overtid. Ansatte som da har overnattet i kår som er dårligere enn stortingshyblene her oppe, i hvert fall. Jeg vil advare mot å sammenligne det med noe av den groveste sosiale dumpingen vi har sett avslørt i blant annet Dagbladet. Og jeg tror det peker på litt av problemstillingene her. Høyre har vært opptatt av også i denne saken å lytte til partene i arbeidslivet. Og da har vi vært opptatt av å høre på de fagorganiserte og ansatteorganisasjonene, men også lytte til de som organiserer små og mellomstore bedrifter. Noen av grunnene til at vi har vært skeptiske til for eksempel solidaransvar handler ikke om vond vilje, men rett og slett bunner i en skepsis til at små og mellomstore bedrifter med 3, 4, 5 ansatte for eksempel skal ha kapasitet nok til å følge opp dette regelverket på egen hånd. Derfor foreslo Høyre en offensiv og etter vår mening god ordning for en frivillig gjennomføring av kontroll av ansattes lønnsvilkår og arbeidsvilkår som vi tror ville fungert godt. Det er også verdt å minne om at det må være en helhet i politikken. Det er ikke noe tvil om, president, at hvis man gjør det vanskeligere å ha for eksempel midlertidige ansatte, så vil det bety at flere kommer til å bruke vikarbyråer. Det kan det ikke være noe tvil om. Det er også viktig å se begge sider av saken når det gjelder allmenngjøring av tariff eller full innsynsrett for lokale ansatteorganisasjoner. Det er også viktig i Norge å hegne om organisasjonsfriheten for de som velger å ikke organisere seg. Jeg gjentar gjerne at jeg mener det er et viktig poeng at man organiserer seg i Norge, men det er også viktig at de som ikke organiserer seg skal ha muligheten til det og respekteres for det. Jeg tror oppsummeringsvis, president, at vi har mye å gjøre på kampen målrettet mot sosial dumping. Jeg mener at byggebransjen har der gjennom samarbeid mellom partene gått foran med et godt eksempel. Høyre har de siste årene foreslått å styrke arbeidstilsynet ytterligere, også sånn at de kan dra på inspeksjoner utenom normal arbeidstid for å avdekke blant annet grov utnyttelse av arbeidskraft. Samtidig så tror jeg at en større diskusjon om arbeidsmiljøloven må ta inn over seg et grunnleggende faktum. Og det er at dagens arbeidsmiljølov er for svak for noen, ved at beskyttelsen den gir ikke i realiteten er der. Det ser vi blant annet i Moss, og vi ser det da i en del av de privatdrevne sykehjemmene. Men den er også for noen for rigid og for byråkratisk. Og dersom man sauser alt det sammen til en stor diskusjon om sosial dumping, så mener jeg man, president, bommer på målet.